karamellgjengen. Fy faen, pause! Fån sig av deg, og gi meg svaret på oppgave 4. Haha, tullegutt. Du vet jeg ikke kan gi sigaretter til elever, og heller ikke svarene til tentamen. Fy faen, for en hater du er. Hate the game, bro. Ikke meg. Roger! Mann, hva skjer? Halla, mann. Jeg har tentamenpause, men vakta har kukifua. Hatt spille, mann. Ikke meg. Roger, du er så sykt kløne. Faen, Bob. Bob, gi faen. Hvis det blanke feltet blir som må gis, vil det da ikke bety å bli så Børte, kan jeg spille Fruit Ninja på telefonen din? Ikke nå, hold kjeft. Roger, for faen, hopp inn i bilen. Jeg har tidenes opplegg på gang. Penger hele veien. Opplegget kan ikke feile. Jeg er sykt frista mann. Men jeg må klare oppgave 4 og fullføre tentamen. Jeg skal bli astronaut. Fly rommet som faen. Syk luft der oppe. Du vil fly, va? Hopp inn i romstasjonen, så skal vi fikse gravitasjonen litt, va? Let's get high. Let's get high. Ta en spliff mens dama mekker biff. Let's get high. Let's get high! Fy faen! Mann, du vet jeg vil. Men jeg må fullføre tentamen. Fuck! Utrolig modent valg du tok der. Du minner meg faktisk litt om meg selv da jeg var ung. Disiplinert når det gjelder. Kom igjen, vi går inn. Pausen er snart over. Fy faen, mann. Jeg skal faen ikke bli en hater som nekter seg til gutta boys. Spiller snudd, mann. Børte, jeg er med! Bra du ble med, mann. Dette opplegget er bra. Og du vet, Red Bull startet i det små som oss. Og hva gjør de nå? Sender folk ut i rommet, for faen! Sant, mann. Fuck oppgave 4. La oss fikse en romstasjon og sende meg opp. Rommet er sykt! Så... Hva er planen? Vi skal putte gressløk i poser og selge det på ungdomsskoler. De har ikke sjans! Du er genial! Gressløk! Fy faen! Gressløk! Gressløk! Det er svaret på oppgave 4. Sno bilen! Kjør meg tilbake, mann! Vi trenger deg, bro! Se her! Spill litt Fruit Ninja på telefonen min! Fy faen, splitte frukt på en telefon. Psykedelisk, mann. Dette er fett. Fett, tids. Jeg vil også spille. Eller vent, kanskje jeg er i et spill nå. Bob!